Velkommen til TV Øst Fredrikstad, og i dag ønsker jeg velkommen i studio til Svein Mosby. Takk for det. Ja. Og vi skal gå rett på tema i kveld i dette sendingen av Svein, og det er hva markerer de siste dager. Når vi snakker om de siste dager, så er det vel... Det er litt av et begrep for at vi snakker jo om at vi snart skal bortrykke oss. Så for oss er jo de siste dager nå da. Ja, og for oss er jo det, det vi har satt vår lite, det er vårt håp. Ja. Ja, at vi skal få lov å forlate denne verden. Ja, men for andre så ser jeg jo, sier jeg at den siste dagen er dommedagen. Mm, og ja. Det er jo enkelte kristne samfunn som ikke har noe bortrykkelse, men har bare dommedag. Ja, det... Og det er jo mer enn 1000 år til i hvert fall. Ja. Så, men vi får vel se på det per i dag. Vi får gjøre det. Ja. Så da, det er veldig fint å ha noen bibelske utgangspunkter, så vi får prøve å finne noe i Bibelen da, som vi kan bruke, som skal markere de siste dagene. Ja, det står i Lukas 17:26-27, så står det: «Og slik som det var i Noas dager, skal det også være i menneskesønnens dager. De åt og drakk, de tok til ekte og ble gitt til ekte, like til den dagen da Noa gikk inn i arken. Så kom vannflommen og ødela dem alle.» Ja, det er jo liksom en historie, det med Noa og arken og flommen. Og da må du langt tilbake i tid, da er du tilbake over 3000 år, 3,5 kanskje, før Kristus. Ja. Så, men de bruker altså det Nye Testamentet det som et bilde. Ja, det gjør det. Det gjør det, og det som skjedde i, rundt den tida, ja, det er jo akkurat det vi ser i våre dager. Ja, men det står jo sånn at de spiste og de drakk. Og de tok tekte og ga tekte, og ja. Det var ikke så gærent det. Nei, det var ikke noe gærent i det. Det er nesten mer gærent det som er nå, nå tar de ikke tekte, nå bare flytter de sånn. Det er jo veldig alvorlig egentlig, for det at de går bort ifra fra Guds forordning. Ja. Og det burde komme en samvittighet over at ikke mennesket lever i pakt med Gud. Ja. Og det er jo den mekanisme vi har i oss, ja, som fallende mennesker, så døver vi samvittigheten med et eller annet. Ja, gjør det. Men hvis du ser tilbake fra da Noah gikk inn i arken, da, så står det at han gikk inn i arken fordi at Herren så at menneskenes ondskap var stor på jorda, og at alle tanker og hensikter i hjertene deres var vonde den hele dag. Mm. Det er et skriftsted som jeg fant fram her i dag. Ja. For selv om det står at de tok tekte og ga tekte, de spiste og de drakk helt naturlig, så var det altså noe i hjertene deres som begynte å produsere dårlige ting. Ja, og det var jo det at fallet hadde kommet inn. Ja. Det var det, og da var det en prosess som fortsatte, ja, i mennesket. Ja, det var faktisk det. Mm. For det er jo ikke noen, det var jo en dom over jorda, det der og der, og det kommer jo ikke noen dom uten at det er synd da, som har forårsaket det. Nei, mennesker hadde jo falt ifra Gud, og Gud var ikke med i dette. Nei. De hadde ikke behov av Gud. Nei. Og dermed så, de kunne leve i sus og dus, så det er jo det mennesker sier i dag, vi vil leve livet. Ja. Ja. Og så tror de det at det som, all avart av liv, det er liv, men det er ikke det. Det fører død med seg. Så er det jo et annet sted, så er det jo siste dager sammenlignet med Lots dager. Mm. Da var det en plante og bygde. Ja. Så da hadde vi, men det var heller ikke noe synd. Nei. Men det er tingen stjal tida deres, ja, de tar interessen, ja, deres, og så blir det noe gærent. Ja, så klarte de seg uten Gud. Ja. De hadde ikke behov av han inn i tilværelsen sin. Nei. Nei da. Så,
Men det må jo ha vært en dårlig dømmekraft hos folk, da de, men det må jo ha vært noe helt spesielt som skjedde. Det er ikke så ofte vi er inne på det tema med at englene gikk ned og hadde omgang med menneskenes støttere. Det er veldig sjeldent at vi kommer inn på de områdene, men ja. Når du er inne på Noah og den tida, ja. Så var jo det den tida ja. Som det skjedde. Ja. Ja. Da tenkte jeg på dette med altså, England, at de hadde omgang med engler. Ja. Men det høres vel nesten fint ut det, men det var det at disse englene var fallende engler. Ja, det var det, vet du. Ja. Og de var ikke gode. Det. Nei. Der har jo sånn apokryfer og pseudepigrafer og sånn som forteller om det fallet hos englene der, og at det avkommet etter menneske og engler ble onde ånder, og det er mange, mange forskjellige sånne uttalelser i sånne skrifter. Ja. Men at det er noe vondt som kom ut av det, det var i alle fall. Ja, det er helt sikkert. Ja. Og det er jo det som merkes i dag. Folk søker jo til okkulte ting i dag, og får kontakt med onde ånder, enten de vet eller ikke. Ja. Noen tror jeg vet det, men andre leker med ting de ikke vet hva er. Ja, det er det. Mm. Det er jo farlig, vet du. Mm. Det var jo veldig spesielt. De hadde jo dårlig dømmekraft, egentlig, da. Ja. Det må de ha hatt. De ikke kunne skjelne mellom godt og vondt. Nei, det er jo merkelig. Ja. For det var fallet i haven. Det var det. Det var å skille mellom godt og vondt. Ja. Så de må på en eller annen måte ha klart å døve alt det som... For Gud var en god Gud. Han ville jo ha kontakt med mennesker. Ja da. Ja. Satan har alltid vært ute med sånn, har Gud virkelig sagt, vet du. Ja. Det var jo det. Men det er en form for åndelig blindhet, hvertfall. Ja. Det må det ha vært. Som gjorde at de... Ja, det står jo det at denne verdens Gud har forblindet de vantro sinn, ja. Så de ikke ser lyset fra evangeliet om Kristi herlighet, han som er Guds bilde. Ja. Det er jo det som har blitt borte fra mennesket, at vi er skapt i Guds bilde, vi er skapt å leve for Gud i hellighet. Ja. Og det er eneste måten å få tak i den helligheten på, det er å få tak i Kristus, ja, som er Guds hemmelighet og Guds hellighet. Ja. Ja. Men verden er jo forblinda i dag også. De kan jo, jeg tror ikke de vidt syns liksom at dette må de jo si er feil. Mm. Men de ser det ikke. Nei. De gjør ikke det. Nei, det blir forkastet. Om du vitner for mennesker, de forkaster. De har ikke brukt for det. Nei. Det er jo også det spesielle for den tiden. De åt og de drakk, og de var lystige i det de holdt på med. Ja, det var, og syntes at alt var greit. De hadde nok med det. Ja. Ja. Og en annen ting som skjer, og som vi ser i våre dag, det er jo det at synda tiltar noe veldig. Ja. Altså sett fra vårt synspunkt. Altså, mennesker synes de kommer ut i frihet. Ja. Men fra vårt synspunkt så ser vi jo det at den ene synda verre enn den andre tiltar. Ja. Og det ble godkjent. Sånn skal det være. Ja, jeg tror ikke de ser det selv. Nei. Men det kan de jo umulig gjøre, for da har de blitt skremt. Ja. Og det er jo noe som jeg har lurt på veldig nå i den tida vi lever i. Når vi ser, det står jo at det skal være pest, og det skal være jordskjelv, og det skal være mange ting i den siste tid. Ja. Men folk ser det ikke, det preller av. Jeg har tenkt mange ganger, og jeg har sagt det mange ganger også, at jeg tror at folk trenger å oppleve en krig eller noe sånt nå igjen. For under krigen så var jo alle bedehus fulle av folk, og da søkte de Gud, da hadde de det vanskelig. Men når du ser hva som rammer verden i dag med koronaproblemen og alt det her, det kommer ikke noen flere folk på møte. Nei. Det er ingen flere som søker Gud. Snarere tvert imot, det folk blir skyver det fra seg. Ja, så det slår ut helt annerledes enn det jeg hadde trodd, i alle fall for tid tilbake. Ja. Men det må jo ha noe å si med selve menneskenaturen, at den er i ferd med å bli mer og mer ødelagt. Ja. Det var jo det. Ja. Så det var en dag som jeg slo opp der. Og den store trengsel som skulle komme over verden og ta...
Da står det at folk, vet du, de leder jo, de skal jo lide en utrolig mye. Mm. Og så tenkte jeg, da må de rope til Gud, nå skal jeg se hva det står. Og så sto det det at de kan rope til fjellet, ja, og be ja. Dem å falle over ja, seg. Ja, ja, ja. Så det blir ingen rop til Gud, altså, selv om de møter problemer og vanskeligheter. Falle over oss og skjule oss, ja. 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 De vil heller det enn å rope til Gud om ja. Hjelp. Ja. Da er de blinde, ja, ja. Altså. Ja. Så vi vet at Gud er bare lys og herlighet. Ja. Altså alt det gode vi kan tenke oss, altså det er i Gud. Ja. Og så vil ikke mennesker ha det. Nei, det. Men det ser vi jo også. Det radio, TV, alt mulig kan se. Alt det som folk lar seg underholde, ja. som er skremsler. Det kommer fra avgrunnen. Det er jo helt utrolig at de kan gidde å sitte og se på sånt. Ja. Ja. Det er jo det. Men at ikke de blir skremt av det. Ja, det er det. Men de er redde for møter med tungetall og sånt. Det behøver ikke være tungetall. Nei, det behøver ikke være det. De er redde. Nei, det er jo det at Guds, hvis de kommer inn i et møte, hadde vi fått folk inn i møtene, ja. så hadde de jo blitt skremt av ordet. Ja. For ordet forkynner. Ja, da, det er to veier. Det er reaksjonen. Ja, ja. Ja. Det er jo det. Men det er jo klart at Vi blir jo liksom stilt på valg i en sånn tid som det er nå. Det blir enda mer satt på valg, men det er akkurat som folk sover og gidder ikke å velge heller. Er det ikke ja. Det? Nei, det er veldig underlig, altså. Det er til og med for oss som er aktive i møter, og så blir vi stilt på valg, vi også. Ja, hele tiden. Hver dag. Ja. Og slår vi opp Bibelen vår, så blir vi stillt på valget. Ja, ja. Ja. Så det er jo det folk må gjøre. De må begynne å lytte. Ja. Og høre hva som blir sagt, og hva som går, hva Guds ånd taler til hjertet. Ja. Nå må liksom hvert menneske ta et valg for seg selv. Nå, i gamle dager så leser vi i Bibelen om at han som var mann i huset tok et valg, og hele huset fulgte ja, ja. Etter. Der står det om liksom Cornelius og alle de sa, de kom til troen med hele sitt hus. Ja. Det var, nå må hvert menneske velge selv. Ja. Ja. Og valget er jo egentlig lett da. Ja. Sånn sett, hvis du først kommer inn under. For spørsmålet er, hva vil du gjøre med Jesus? Ja. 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 Han som gikk i døden for deg, det ble personlig. Ja da. Ja. Du vet, når Israels folk var litt i opprør, og Josua hadde begynt å lede dem, og så kom det til et punkt der Josua sier at ja, nå kan dere velge hvem dere vil tjene. Mm. Og da sier han, du vet, jeg og mitt hus vil tjene Herre. Vi vil tjene Herre. De hadde gjort en beslutning. Mm. Det er nok det som er viktig. Ja. Men det er jo viktig at dette kommer ut til folk da. Ja. At de får høre, eller at og det har jeg også tenkt på at jeg vet ikke, den første tida da Maranata-vekkelsen kom. Ja. Da var jo folk mann av huset for å komme til, ja, ja, ja. Til møtene. Og, ja. Og Altså Gud kaller fra solens oppgang og til dennes nedgang. Ja. Så det ligger et kall til alle mennesker. Ja, altså sånne tider er det er ikke lett for oss altså, å forstå om vi kan framskynde sånne tider, eller om vi kan be oss igjennom til sånne tider. Det ser ut som det er Gud som har hele handa på det der, altså. Ja. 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 Og sender det når han ser at det nå er modent. Ja. Ja. Det virker sånn. Han har nok det, men det ligger jo i våre hjerter også, å få det ut. Ja, det gjør det. Å få rope til folk at de må komme. Ja. Ja. Men jeg husker jo den vekkelsestida i Sarpsborg. Mm. Det var sommertid, og folk var ute på badestedene og rundt omkring der i helgen. Ja. Men på søndag når det var møte, da kom de hjem fra badestedene. Mm. Skulle på møte. Ja.
Og jeg husker han som var sånn kinosjef oppi der, han satt ut på trappa på kinoen i Sarpsborg. Ja. Og han så bare sånn, folk gikk forbi. Ja, ja, ja. Og så plutselig så sa han, dere skal jo på møte dere også. Ja. Og sånn var det. Ja. Det var noe som dro, altså. Ja. Det var ikke bare at de måtte på møte for å høre det før de hørte det, men det var et drag, ja, et sug. Ja, ja. Som Gud dro, ja, dem inn, altså. Ja. Helt... Jeg vet, de sier jo om vekkelsen i Wales. Ja. Da sier de, da var det noe... Om det var noen gamle damer eller noe... Det var i alle fall enkelte mennesker som lå og ba at dette skulle, ja, komme. Ja. Og så skjedde det en vekkelse som gjorde sånn som du sier. Men altså, de mest hardbarka, ja, pubgjestene, de fløy på møter. Ja, da. Ja, ja. Det barer og andre sånne steder, de ble tomme. Ja. Ja. Det ser jo ut, for å si det helt enkelt, så ser det ut sånn at Gud slår til når han tror at nå kan mest, når han vet at nå kan det bli mest mulig resultat. Ja, ja. Han vet når han, ja, skal slå til. Ja, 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 han virker på, ja, han virker på mennesker. Ja, han gjør det, vet du. Men det er jo det som er det rare for oss som jeg har vært inne på, at vi ser jo dette som det var i Noahs dag. Altså de siste dagene, så skal det være sånn. Ja. Men det, på en måte så blir jo det en trang i oss til å få det ut enda mer da. Ja. At folk må skynde seg. Ja, for vi må jo liksom mane folk til, ja, ta et valg. Ja. Vet du. Men det her med årsaken til at vi må ta valget, det er jo at det kommer en storm. Ja. Sånn som i Noahs tid. Ja, ja. Og det kommer en trengselstid. Ja. Det kommer vanskeligere tider enn det vi har i dag. Mm. Og det er jo ikke langt unna når vi sier nå er det de siste dager. Ja. Så kan ikke den trengselstiden være langt unna. Nei. For Guds brudens bortrykkel, Kristi gjenkomst, ja, for å hente bruden, ja, den er veldig nær. Ja. Ja. Og det er jo noe av det vi føler når vi er inne på disse tingene, det er det at vi kan løfte våre hoder, ja, for forløsningen stunder til, som, ja, det står. At han kom, vi vet at han kommer snart. Ja. Og det var jo det håp vi fikk. Jeg husker når jeg kom til troen og ble frelst. Ja. Så jeg gikk jo, jeg så på skyene og men jeg kjente han kommer, og det har ligget her hele tiden, ja, at han kommer snart. Ja. Og nå vet vi jo, sånn som vi ser tidens tegn i dag, ja, så vet vi han må være så nær. Ja, da. Hvis vi skal gå direkte og tenke på liksom, Noah og ødeleggelsen av verden den gangen, ja, og tenke på den som en forbilde på dommedag, da. Mm. Så gjør det. Ja. Og det er vel det som er riktig bilde også, for men før dommedag så vet vi at for oss så kommer en bortrykkelse. Mm, ja. Og den er ikke så veldig mange som har hørt om rundt omkring, tror jeg. Nei. De hører om dommedag, ja, og være rede til dommedag. Til og med, ja, Martha og Maria og Lazarus, vet du, den, ja, tiden der. Ja. Så sa de, vi vet han skal oppstå på den ytterste dagen. De så ikke bortrykkelsen. Nei. Nei, det var ikke åpenbart før Paulus begynte å preke litt om det. Men det som er så spesielt er jo at det før Noahs tid, før dommen over verden på Noahs tid, så var det en bortrykkelse som fant sted. Mm. Og det var Enoch. Ja, ja. Amen. Ja. Og så på den måten så kan vi også si forbildelig, så skjer det en bortrykkelse, ja, ja, før dommen. Ja. Det gjorde det. Mm. Og da er det for sent, for de som står igjen kommer til å se. Ja. Ja. Så derfor er det å advare folk nå, før Jesus har hentet sine da. Ja. Så da, for da er jo nådens tid slutt. Mm. Det er jo noen som sier... Men det er jo rart da med Noah, han talte i... over 100 år, ja, mens han bygde. Han gjorde det. Så preka han. Altså, det at han bygde, det var preken nok. Ja, det var det. Det skal komme. Men han fikk jo ikke noen med seg, enten familien og dyra. Han gjorde ikke det. Nei. Det... Og de kom til en. Ja. Ja. Jeg så en film om det, Noah og arken og det, vet du. Ja. Det var en litt morsom film da. Den ene dyr etter det andre kom, vet du, og så...
Og så var det skilpadda, det var litt sent ute, så han var ute og hentet den til slutt, og gikk litt sakte. Ja. Så jeg tenkte, det er jo, det var ikke akkurat sånn det skjedde, han burde ikke gå og hente noen dyr. Nei. De kom til de kom, noe. Ja. Og du vet, før den tida så var det ikke snakk om rene og urene dyr heller. Det var jo snakk om bare dyr. Ja. Rene og urene dyr kom i lovens tid. Ja. Men så sa Gud til noe at du skal ta med 7 par rene. Ja. Hvordan skulle han vite det, liksom? Nei, ja, hvordan kunne han vite det? Nei, så jeg tror han bare sto der på trammen, ja, og så at der kommer det 7 par av det, de er rene. Ja. Og der kommer det 1 par, det er en sikkert urene ja. Dyr, da. Ja. Så Gud sorterte for den. Ja, amen. Det måtte være en merkelig opplevelse. Ja, måtte det være. Hæ? Ja. Jeg tenkte på det, det står i den engelske teksten, så står det ikke gå inn i arken, men kom. Kom inn, ja. Kom inn. Ja. Og det er spesielt Gud var i arken. Ja, Gud var i arken. Ja. Ja. Så han vil ha inn det han skal ha inn, altså. Ja. Neida, men det er at Gud, han, eller Noah preka også, eller forkynte, står det vel, vet du. Ja. Det kan jo være mange måter å forkynne på også. Det er ikke sikkert han var noen predikant akkurat. Nei, vi leser ingen preken av han. Det står ikke noe om nei, det. Nei. Men det kan jo hende at det han holdt på med gjerningen. Var en preken. Mm. Ja. Det tenkte jeg på når jeg så litt på det vi skulle inn på i dag. Så tenkte jeg at det har jo veldig mye å si da, at den som er overgitt til Herren, handler riktig på, med riktige ting og på riktig måte, så kan det være en preken utad. Ja. Kan det? Ja, spesielt det han holdt på med. Det var ingen andre som hadde sett noe sånn jobb, og ingen hadde hørt om noe vannflom eller noen ting. Nei. Så han måtte jo få veldig oppmerksomhet ja, over det han gjorde. Så folk ville jo lure på hva i all verden holder du på med nå? Ja. Bygger en båt langt inn på land. Ja, det er jo sanger om det. Ja, ja. Ja. Men Gud følger nok med på hva mennesket driver med, vet du. Mm. Han gjør nok det. Det var rart jeg tenkte på det, at Noah var jo ikke noe annerledes enn andre mennesker. Nei. Alle har syndet og fattet ja, Guds ære. Ja. Ja. Så alle ble inkludert i fallet til Adam. Ja. Men Noah fant nåde for Gud, står det. Gjorde det. Og da tenkte jeg på at Gud har begynt å virke på han, eller han virket likt på alle. Mm. Men i Noah må det ha vært et eller annet. Så Gud kaller på vanndyp. Ja. Ja da. Så det må ha vært noe der som jeg kan bruke Noah. Ja. Men og sammen er det med oss i dag. Gud tar ut, han kaller på alle. Ja, og så får han forskjellige oppgaver. Ja, ja. Han vet hva han kan bruke dem til. Ja. Det var en veldig oppgave han fikk, i alle fall. Bygge en så svær båt. Ja, det var ikke noen liten båt. Det var omtrent så stor som Stena Line. Stena Line, ja. Ja, også i tre stokkverk. Ja. I tre høyder. Ja. Ja, det er enormt. Han hadde jo tida for seg, da. Ja. Men det var ikke så mange som jobbet på den. Det kan ikke ha vært. Nei, jeg vet ikke om man fikk noe... Det står jo... Man kunne leie folk på den tida, det. Nei, for hvem var det som ville gå og bygge på noe sånt, da? Han hadde jo 3 gutter, da. Ja. Det står jo ikke hvor gamle de var. Det står at han fikk Sem, Kam og Jafet. Og så etterpå der sa Gud til en bygge en båt, så... Han kan jo guttene ha vært med. Men jeg leste Apokryf, eller en saudepigraf var det som jeg leste, om den tida der. Og da står det at Gud så Noas rettferdighet, eller var det noe sånt nå. Mm. Og han sendte engler som hjalp henne å bygge arken. Ja, og det er jo ikke umulig. Nei, det er ikke umulig. Når vi leser om engler, så har de åpenbart seg som mannfolk. Det var det, vet du. Ja. Og en av de som viste seg i Assyrernes leir, han slo ihjel 185.000 på en natt. Så det var kraftig. Så han har fått kraftig hjelp da. Ja, hvis det er sånn, så... Mm. Men det er jo sånne tvilsomme skrifter, egentlig, som de har vært i Bibelen fra først nå, men cirka år 200 etter Kristus, så blir en del av dem fjernet, da. Mm.
Men uansett så, så skjønner vi jo at Gud må ha vært med på, på ja, Gud på, må ha vært med på det. Vært med. Ja. Og han er jo allmektig. Ja. Vi har kommet nok så langt nå i våre manuskripter. Men ja. Vi får å komme oss litt lenger, men det blir dårlig tid nå. Vi, det er tid for oss å avslutte programmet, og håper at du som har sett og lyttet har fått litt nytte av denne samtalen, og forstår at tiden som vi lever i er veldig lik Noas tid, og at oppropet fra vår side blir det samme som det var den gangen. Kom inn i arken. Amen. Det betyr ta imot Jesus og bli frelst. Takk for at du var med oss i denne sendingen. Velkommen igjen neste gang.